Roger, du har vært med på mye som trener i Rosenborg, men hvor rangerer du det her avansementet her? Ja, det her var... Det her havnet nok på toppen sånn sett, for både ja, vi trenere og ikke minst spillere har jo gjort veldig mye veldig mye nasjonalt før, og forhåpentligvis skal vi fortsette å gjøre det. Det kommer ikke av seg selv det, men det føltes som vi brøt en ekstra barriere i dag, altså når vi tok oss enda et steg videre her nå i den turneringen her, så sånn sett så var, var det her opplevelsen som tok et steg videre fra det vi har gjort før. Kampmøte før kampen også, var en av momentene. Som sa til spillerne at denne kampen var i 90 minutter, ikke bry deg om hva som skjer, og at du også ønsket at innbytterne skulle være klare til å bidra når vi kom inn. Så det to innbyttere da, som blir de som avgjør det hele da, fra krittmerket og den skåringen. Ja, det, altså, man har jo sine spådommer, men fotballkamper kan jo avgjøres på hva som helst, så det kan jo være litt tilfeldig også, men det er klart det var viktig for oss å ha tydelig fokus før kampen på at det var det sportslige som skulle stå i fokus. Det var både litt sånn guffent vær når vi var trent i går, og det var det også litt i dag. Vi visste at det var en litt mer menneske enn vanlig, at de kanskje var litt mer med lyd hjem og litt fientlig innstilt, så var det viktig for oss å holde et fokus der. Og så visste jeg jo at vi hadde en bra bank, og spesielt inn sentra på midtbanen der, så har vi veldig mye gode spillere. Så sånn sett så var det ikke noe overraskende at vi hadde et par SCR-er der og sett inn da med friske bein når de andre har begynt å droppe litt. Det var, altså man vet aldri, men det var et veldig sannsynlig scenario. Altså selvfølgelig at de skårer på toppen av alt begge toene, det gjør jo selvfølgelig litt sånn prikken over i'en i den sammenhengen. Kort oppsummering på hvordan kampens gang var. Ja, nei, vi... Litt sånn som vi trodde og forventet at det kom til å være tøft, særlig fra start i begge omgangene egentlig, men spesielt første omgangen, og det var det jo også. Da prøver de å sette trykk på oss og prøver å vise at de med hjemmelaget. Så rir vi egentlig de, at det var noe storm, men det trykket som er, det rir vi greit av og spiller oss varmere og varmere egentlig i begge omgangene. Og det var jo egentlig også litt sånn som vi så for oss at det var, kunne bli. Og da... fikk vi på mange måter det kampbildet som vi forventet, og selvfølgelig veldig billig for uttelling til slutt, for vi skaper jo, hadde håpet å skape enda mer. Nå kan dere, vi ikke avgjøre hvem dere møter i neste runde her, men større klubber blir det i hvert fall, enn som er nå i Champions League gruppespillet. Hva tenker du om forberedelsene fram dit nå? Ja, det blir jo selvfølgelig, vi er nødt til å legge presisen opp etter at vi skal få være klart å gjøre en skikkelig god kamp i februar. Det blir helt naturlig å tenke sånn, sånn at vi skal være veldig ydmyk runde for runde her, men klart, det er mye lettere i 19-fotballen enn det er i seniorlagene som henter fra hele verden, selv om klubbnavnene er det samme. Så at vi håper å ta oss enda videre selvfølgelig, og er nødt til å legge planen, altså pre-season-planen etter det. Men det er jo ikke, jeg må si, denne uka er jo ikke ferdig enda. Det er jo bare to dager, så er det ny kamp. Absolutt, vi skal til Skandinavisk mesterskap, og vi har lagt et godt grunnlag der, så vi håper jo å få raska med oss mer her i uka, så sånn sett så blir det veldig viktig nå at vi får lada opp så godt vi kan. Det blir jo litt lite søvn, men forhåpentligvis så tar den mentale boosten og kompenserer det. Men at vi får med oss godt med mat og drikke i morgen, og er klar for å gjøre god match på det fredag og søndag. Gratulerer. Tusen takk for det, og i like så.